president. Interpellanten ba i interpellasjonen meg redegjøre for synspunkt på funn i rapporten, og det forsøkte jeg å gjøre, i tillegg til at jeg forsøkte å redegjøre for de oppfølginger vi har gjort, fordi det gitt et inntrykk at alt har stått stille. Nå ble det sagt at man ikke har hørt noe på 5 år, men fra desember 2017 til november 2020 er det 3 år, og gjennom i den tiden så er det altså skjedd oppfølging som handler om kunnskap og veiledning. Og jeg opplever jo, som må ha fortid fra en kommune, at det brukes veldig mye ressurser på dette feltet. Jeg tror det er ansatt rekordmange i alle, både kommuner og fylkeskommuner, og i stat og statlige virksomheter, for nettopp å følge opp innsynsbegjæringer og offentlighetslov, forvaltningslov, etc. Så det forsøkes, men det er for mange vanskelig. Og ikke minst skjønnsmessige vurderinger, så en enkelt saksbehandler altså skal gjøre. Så stilles det spørsmål om bøtelegging og tilsynsvirksomhet. Generelt så synes jeg vel offentlig sektor er stor nok, og at vi har tilsyn mange nok, og vi er helt sikkert et som kan ta seg av dette feltet også, hvis man skulle mene at det var behov for et ekstra tilsyn knyttet til dette. Jeg mener vel ikke at behovet mener å være så stort. Jeg ser også at det er fremmet en rekke påstander om manglende innsyn i koronasituasjonen. Det er jeg dypt uenig i. Det ble fremmet rekordmange innsynsbegjæringer. De ble behandlet. De aller fleste fikk også innsyn, men noen saker tok lengre tid. Og for eksempel så er det slik at Justis- og beredskapsdepartementet fikk begjæring om innsyn i alle de dokumenter vi har oversendt koronakommisjonen. Det er 1000 dokumenter. Hvert enkelt skal gjennomgås av mennesker. Og de har vi brukt. Vi har brukt 6 til 8 mennesker på denne ene forspørselen. Og det viser hvor omfattende dette arbeidet kan være, men vi skal ta det på alvor. Og så er det jo, som jeg sa, slik at av, jeg tror det var rundt 114 høringssvar som kom i forbindelse med denne evalueringen, så ønsket de fleste altså en snevrere offentlighetslov, ikke en utvidet. Så det er mange vanskelige spørsmål. Vi jobber med dette, og jeg skal ikke forskuttere svarene på dette arbeidet. Jeg ønsker jo å gå grundig til verks, og så har jeg vært veldig ærlig på at i en situasjon hvor vi jobber med veldig mange store og tunge saker, i tillegg til å håndtere en krise, så må vi desperat prioritere, og derfor har jeg også vært veldig ærlig på at noe lovarbeid før påske, som er fristen i denne sesjonen, det kommer vi ikke til å rekke.